Visste du at noen tror at jorda flat? At mennesker aldri har vært på månen? Og at verden styres av reptiler i menneskedrakt? Dette er konspirasjonsteorier, skrevet av Pia Strømstad. I denne boka her så kan du lese om noen av de mest kjente konspirasjonsteoriene i verden. Men hva er en konspirasjonsteori? Det er veldig ofte en spennende og dramatisk historie som handler om hemmeligheter og løgner. Og det er veldig ofte noen som samarbeider om å holde noe skjult for oss vanlige mennesker. Og det gjør de for å få makt over oss eller for å tjene masse penger. Og det kan jo høres litt tullet ut noen ganger å tro på en sånn historie for deg og meg, men folk gjør det fordi de blir sinte eller usikre eller redde, eller har lyst til å få forklaring på noe de ikke kan forstå. La oss gå til en av de mest kjente konspirasjonsteoriene, månelandingen. I 1969 så nesten 650 millioner mennesker på TV at Neil Armstrong tok det første skrittet på månen. I guess you're about the only person around that doesn't have TV coverage of the scene. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Men mange mener at den filmen vi nettopp så er fake og er filmet i et filmstudio i Hollywood. Man kan jo ikke se stjerner på himmelen. Og så mener de at fotsporene på månen ikke matcher støvlene som astronauten hadde på seg. Og så sier de at flagget som de plantet på månen, at det blafrer. Og hvordan kan det det? Det er jo ikke noe vind på månen. Hva tror du? Det er mange flere spennende og morsomme historier i denne boka som du kan lese. Og helt til slutt så lærer du hvordan du kan avsløre en konspirasjonsteori. God lesing!